God dag, og hjertelig velkommen til Veldig Aktuelt. I dag spør vi, bør Norge sende soldater til Midtøsten? Med meg i studio har jeg generalmajor Vidkun Ø. Hansen og Midtøsten-ekspert Birger Førm. Velkommen. Tusen takk for det. Takk for det. Aller først, Ø. Hansen, hva kan norske soldater vente seg i Midtøsten? Slik situasjonen i dag, så kan soldatene vente seg nesten hva som helst. Men våre soldater har smakt mus før, både en og to ganger. Åh, tenk å våkne opp med en halvstiv stake og så bare... Ja, jeg tror jeg avbryter deg der, jeg. Ja. Midtøsten-ekspert Birger Førm, du har flere ganger vært i Midtøsten. Hvordan tror du de norske soldatene kommer til å bli mottatt? Jeg tror soldatene kan vente seg en svært varm mottagelse. Jeg ble en gang mottatt i ansiktet på en kvinne som så insisterte på at jeg skulle ta henne bakfra. Hennes faste bak henne var svært... Men svarene på spørsmålet, hva kan soldatene... La noen mann snakke ferdig. Du tok henne bakfra. Det gjorde jeg. Jeg stakk pollen mellom de faste rumpeballene og pyste på... Jeg tror jeg må avbryte deg der. Nei, jeg husker jeg måtte avbryte samleie en gang. Min sekretær ringte naken. Veldig aktuelt. Er tilbake neste uke til samme tid. Adjø. Skal vi ta klærne på oss nå?